Ja, det er Volvo Winter. Adrian, hvordan det var på gress i sola? Det er koselig og kjekt å være tilbake med gjengen. Og vi har det veldig kjekt, og så håper vi det blir bra fotball også. Har du gjort jobben mens du var bort, så at det kanskje ikke var like slitsomt for deg som kanskje noen andre er? Du vet jo svaret på det der stedet sett. Det har jeg selvfølgelig gjort, og jeg er klar for en ny sesong. Ny sesong. Fjorårssesongen ble helt sikkert ikke akkurat som du ønsket. Hva tenker du om sesongen som kommer, og den venstre wingback-posisjonen? Nei, jeg sier det samme som i fjor. Alle har lyst til å spille her, og jeg er klar for å ta opp konkurransen igjen, og så får vi se hva som skjer. Eddie er en god spiller, og det er jeg også, så det blir uansett en god venstre wingback som spiller når vi starter. Hvilke forventninger har du til året sånn, som helhet da? Jeg håper på å få minner for livet, og ha det kjekt med kompisengen min. Ikke noe på fotballbanen da? Jo, det er jo den jeg skal på med kompisengen. Målsettinga for laget da? Ja, jeg sier gull.